Thank you.
gå ut sånn, og så går vi heller I kanten på skogen nedover mot myra. Ja. Jeg synes det rent her for fuglene. Oja, går det bra? Vi begge vet du, falt litt lyset, vet du. Mm. Går ut sånn, nå vi. Går over, rett over her, og så går vi langs kanten på skolen. Ja. Skal vi tilbake? Ja, så vi kan jo går det bra, Oja? Vi går nå ut her nå, og så går vi nedover langs skolen her. Vi hugger. Hæ? Men jeg sitter nå så hugger med. Nei. Bra. Du håller feil!
stopp nå!